Distraksjoner er ødeleggende for læring. Derfor bør vi prøve å gjøre distraksjoner til et minimum. I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du kan fjerne en del digitale distraksjoner. Aller først, i den virkelige verden, finn fram mobiltelefonen din, sett den på lydløs, legg telefonen et sted der den ikke kan riste, så du hører ristelyden. Jeg legger den ofte i senga inne på rommet mitt, slik at jeg ikke hører ristinga. Eventuelt kan du gå inn og fjerne den. Så tar jeg fram smartklokka mi, og så setter jeg den også på lydløs i teatermodus, for da har jeg heller ikke risting på den. Så over til selve datamaskinen. Her ser dere skjermen min. Her er det flere ting som kan gjøres i forhold til å ta vekk distraksjoner. Og distraksjonene på datamaskinen er ofte knyttet til varsel. Hvis vi ser øverst på skjermen først, så er det veldig dumt å ha mange faner oppe mens du jobber i en nettleser, for eksempel med å lese pensum. Plutselig så kommer det her på Facebook en melding på Messenger, og så begynner det å blinke. Har du mange andre sånne type programmer, så kan du få lydvisualisering eller ting som viser at nå har det kommet inn en beskjed her. Vi må stoppe på en måte de mulighetene som datamaskinen har til å forstyrre oss. Og da går jeg ned til venstre her, og så skriver jeg begynner å skrive varslinger, og så får jeg opp på en Windows-datamaskin, så får jeg fram innstilling for varslinger og handlinger. Og når jeg går inn her på varslinger, så ser jeg denne knappen her, som er veldig lurt å slå av. For hver gang du får en pop-up-varsel i form av en lyd eller en varsel, så bryter du tankerekken i forhold til læring. Så det som er lurt er å gå her og velge av. Eventuelt så kan du gå inn og slå av de appene som du velger at ikke skal få lov til å sende deg varsel. Men tipset er slå av hele greia. Så til noe som heter for fokusassistent. Den hjelper oss å filtrere bort de varslene som kommer opp på datamaskinen. Da går vi ned i høyre hjørne, trykker på denne snakkebobla som noe mer ligger nede til høyre på Windows-maskiner. Og da har vi en mulighet her. Nå står den hos meg på bare prioritert. Det var fordi jeg slo av varslinger i kontrollpanel akkurat nå. Vanligvis så står det sånn, fokusassistent, og så klikker du på fokusassistent, bare alarmer, ja da slipper eventuelle alarmer gjennom. Men hvis du ikke skal bli forstyrret, så må du velge bare prioriterte, og jeg er jo akkurat inne i kontrollpanelet og slått av, så det ikke kommer gjennom noen meldinger i det hele tatt. Det kan være også lurt å slå av programvare som potensielt kan forstyrre deg. Hvis jeg går på pil opp her, så kan jeg for eksempel slå av Skype, som er telefontjenesten min, slik at ingen kan ringe og forstyrre meg. Her må du selvfølgelig gjøre en vurdering om du skal være tilgjengelig eller ikke. Hvis målet er å studere effektivt og ikke få distraksjoner, så går jeg inn her på Skype, høyreklikker og velger avslutt. Det holder ikke med å avslutte appen her nede på oppgavelinja i bunnen av skjermen. Det må faktisk avsluttes hele programmet. Jeg kan vise dette en gang til med Teams. Teams kan jeg jo få meldinger, og jeg kan få samtaler inn via Teams. Jeg kan høyreklikke på Teams og velge avslutt, og så er også den avsluttet. Det du ser også er at jeg har veldig mange åpne programmer her nede på bunnen. De bør avsluttes, slik at de ikke har noen mulighet for å sende deg noen som helst form for varsler. Så dette med å minimere distraksjoner tror jeg er veldig lurt i forhold til å få bedre kvalitet på din læring.